rekorder. Prisen nærmer seg 30 kroner literen, og oljeprisen er også rekordhøy. Men prisen på olje har også vært høy tidligere. I februar 2013 var oljeprisen 118 dollar fatet. Da var listeprisen på bensin 18 kroner og 31 øre. Dette er maksprisen, men pumpeprisen, altså det du betaler når du fyller, den er som regel alltid lavere, blant annet på grunn av lokal konkurranse. For bare noen dager siden kostet oljen rundt 119 dollar fatet, og i april var listeprisen på bensin 26 kroner og 55 øre literen. Men det er jo da på ingen måte bare oljeprisen som spiller inn her, for når du fyller en liter bensin på tanken til den prisen, altså 26,55, så er 6 kroner og 73 øre veibruks- og CO2-avgift. Merverdiavgiften, den utgjør 5 kroner og 31 øre, og avgiftene er nå oppe i over 12 kroner literen. Resten omfatter oljepris og valutakurs, samt det som går til bensinselskapet. Og nå er bensinen altså så dyr at mange ikke har råd til å fylle tanken. Bilen er minstepensjonistens mulighet til å komme seg ut blant folk i Molde. I dag hadde den ikke råd til å fylle. Når jeg ser på disse prisene her nå, så kommer de kjørt lenger. Vi må rett og slett bare kjøre hjemmefra, så kanskje en liten tur ned i postkassa, og litt bort på Rema, og så må jeg bare kjøre hjem. Drivstoff har aldri vært dyrere. En normal tank koster nå godt over 1500 kroner å fylle. Det er masse folk som sliter livet av seg nå i dag i Norge, på grunn av dette her. Statsråd Trygve Slagsvold Vedum. NRK har siden i går prøvd å få tak i finansminister Trygve Slagsvold Vedum. Regjeringen viser til tidligere uttalelser. I mars sa han at de ville følge situasjonen nøye og se på tiltak. Men vi må jo nå bare se da om ting blir mer normalt, for nå er det helt ekstremt. Men etter 3 måneder med dyrt drivstoff, mener NAF at tiden er inne. Omtrent halvparten av pumpeprisen er avgifter til staten og moms. Så det er fullt mulig å kutte drivstoffavgiftene og få ned pumpeprisen, for eksempel under 20 kroner literen. NAF vil at regjeringen skal gjøre som våre naboland. For over grensa har pumpeprisen falt med svenske 1 krone og 30 øre etter avgiftskutt. Men bensinen er fortsatt dyr for ekteparet som fylte i Strømstad. Det finns nog mycket mer att göra, och det är ett väldigt uppror i Sverige att man verkligen vill att staten tar bort mycket av sin del i frågan om skatt och sådana saker. Minstepensionisten i Molde väntar också på kutt i avgifterna. Några månader görs det här går inte an att leva med. Ja, Tina Saltvedt, sjefanalytiker i Nordea. Selv om oljeprisen er høy, så er det altså ikke bare det som bestemmer bensinprisen. Forklar hvordan det henger sammen. Nei, altså, bensin og diesel er jo selvfølgelig da produkter som er laget av råolje. Men disse selges jo på egne markeder. Norge er jo en stor produsent av råolje, men mesteparten av den eksporterer vi til utlandet. Og så har vi ikke nok raffinerier til å lage den bensinen og dieselen, som da er produkter laget av olje, til det forbruket vi har i Norge. Og det vi må gjøre da, det er jo rett og slett at vi må gå ut i det internasjonale markedet og kjøpe bensin og diesel, sånn at vi får dekket behovet her hjemme i Norge. Nå steg jo bensinprisen ganske kraftig nærmest over natten da krigen i Ukraina startet. Hvorfor det? Russland står jo for en veldig stor andel av den eksporten av olje som kommer til det europeiske markedet, som de importerer. Slik at hvis den russiske oljen skulle forsvinne fra markedet, så ville det bli ganske vanskelig. Og så ser vi jo i går så besluttet man jo at man skulle slutte å kjøpe en god del av den russiske oljen, den som sendes på skip. Og det gjør jo at markedet nå begynner å bli nervøs for at det kanskje ikke blir nok bensin og diesel fremover. Og markedet tenker jo litt, det er litt foroverskuende, slik at selv om ikke den oljen eller den dieselen som Russland da sender til Europa forsvinner på en god stund enda, så tenker man at her kan det bli problemer i fremtiden, og så øker prisene egentlig med en gang man får nyheten. Man venter ikke på at det faktisk skjer. Mm. Men når prisene er så høye som det er nå, hvorfor kan ikke staten da bare fjerne en avgift eller redusere en avgift eller gjøre noe for å få prisen ned? Vi ser jo at i noen land så gjør man jo det, men vi skal huske på at denne avgiften er jo der for en årsak, og årsaken til det er jo nettopp at altså ved bruk av bil så har man en stor påvirkning på klima, på miljøet rundt seg, sånn at den avgiften er jo egentlig ment til å få oss til å kjøre litt mindre, nettopp på grunn av
klima og miljø. Så man kan jo, det er jo noen selvfølgelig som vil merke dette bedre enn andre, og man kan hjelpe dem på andre måter enn nødvendigvis å fjerne den. Takk skal du ha, Tina Saltvedt. NATO-sjef